står i blokka. Han som vant innendørs EM på 60 meter foran Gasaulu i år. Begge bruk 6,48 på 60 meter. En bra start på Brown fra Canada i bane 2, og så kommer Francis fra Qatar, og så kommer Vicaut fra Frankrike og ordner det hele på 10.06. Litt tregt i gang, og Francis, som jeg tror var tredjemann i mål, han